Hei alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en helt ny video. I dag så er det en vlogg, og jeg skal til London. Så denne videoen her er i samarbeid med EA og Sims 4. Jeg skal til London nå, så klokka er nå 8:30. Så jeg skal kjøre fra Tønsberg. Nå er jeg vel i London rundt klokka 2-3 tida. Men jeg gleder meg veldig, gruer meg veldig også, fordi jeg reiser helt alene. Og det er dritskummelt. Gud, jeg synes det er dritskummelt. Da får jeg egentlig bare kjøre mot Gardermoen, og så se. Jeg har aldri reist helt alene hele mitt liv. Never ever. Det er tidlig, ass. Jeg har ikke stått opp så tidlig siden jeg gikk på skolen. Jo, jeg er så gira på det her, fordi at jeg elsker jo Sims 4, det vet du jo. Jeg har gjort ett samarbeid med Sims 4 før. Det kommer jo ut en ny utvidelsespakke som heter Get Famous, eller Bli Kjent, eller ja. Kommer ut neste måned, så jeg får nå kanskje jeg får prøvd å spille det den gangen her. Det hadde vært dritfett. Og jeg skal på camp i morgen, så i dag når jeg kommer så tror jeg vi bare skal ha en middag. Fordi de eneste jeg er med, eller som jeg kommer til å være med hele tiden, er Vilma Holmqvist fra Sverige, som sikkert mange vet hvem er. Fordi som mange av dere vet, så har jeg spilt Sims siden jeg var 12, eller før jeg var 12, eller, og det har vært mitt eneste spill som jeg faktisk har spilt i så mange år og faktisk har blitt avhengig av, fordi jeg greier ikke sånn Black Ops og Fortnite og sånn, det går ikke. Jeg tror jeg egentlig bare kjører mot Gardermoen, og så snakker jeg med dere nærmere, for det er ikke så veldig mye spennende som skjer nå, bortsett fra at jeg skal kjøre i rundt 2 timer. Bye bye! Da er vi i London. Det her var et dritfint hotellrom, må jeg bare si. Dette her altså. Beautiful. Nå så skal jeg bare bytte om litt og sånn. Og så skal jeg møte Vilma og Emil, og da Denise som er med oss, skal vi spise middag etter hvert. Ja, ta en liten promenad. Da bare fikser vi oss litt, fordi jeg ser ut som at jeg har flytt, og det gidder vi ikke, så kjør. Nå kjører vi. Hei, dette er dagen etter. I går så filmet jeg ikke, for da spiste, eller jeg filmet litt på telefonen. Men da dro vi bare på den campen for å sjekke det ut litt tidligere, og da drakk vi litt. Så nå skal jeg snart ned og spise frokost med Denise, og så tenkte jeg egentlig å gå rundt og shoppe litt etter det, fordi, men jeg får ikke shoppe etter noen ting, ellers. Nå skal jeg gjøre meg klar. Jeg er sånn, jeg merker jeg ikke fungerer, jeg må ha kaffe. Så klokka er 9 nå, så vi skal møte opp på det, den Sims-campen rundt 12:30, tror jeg. Nå venter jeg bare på å gå, egentlig. Det er veldig lyst til å finne noen vintage-butikker her, men jeg vet ikke om jeg rekker det. Så, heng med! Bare finne ut hva jeg skal ha på meg i dag. Slappe litt, sminke meg litt på nytt. Jeg vet ikke, bare fikse meg litt og bare chille egentlig. Og så gleder jeg meg sykt til Sims-eventet etterpå, og eller selve campen, jeg gleder meg sykt. Altså, følelsen av hele Sims. Altså, dere som spiller Sims, dere har kanskje sånn følelse. Fordi når jeg tenker på Sims så blir jeg sånn, jeg får en sånn spesiell følelse. Let's get ready! Nå er jeg snart klar til å dra. My outfit, I'm going to show you. Jeg har på disse buksene, de er veldig, veldig veldig store, men og så har jeg på denne t-skjorta, og så skal jeg ha på den jakken der, når jeg er god. Jeg skal snart ned og møte Vilma, Emil og Denise. Slapper jeg litt før det, og så planlegger litt sånn hva jeg skal planlegger litt hva jeg skal filme og sånt. Si hei! Jeg er det fra noen. Nå skal jeg prøve å spille.
ting med. Og det var helt sykt. Så gøy. Altså jeg har... Så sitter jeg på hotellet og vi skal spise om en sånn... En time cirka. Og jeg har på meg Sims-genseren. Den så deilig. Fy søren. Det at jeg fikk en goodiebag fra Sims. Tenkte å vise dere hva som ligger oppi her. Jeg fikk først en sånn her. Og det som oppi her en... Jeg tror det en to-go kopp. Det en sånn to-go kaffekopp med Sims-logo på. Ja, det her lurer jeg på. Steel bottle. Jeg gidder ikke å åpne opp, men den grøn. Sugerør. Det liksom miljøvennlig. Miljøvennlig sugerør. Her har du det da. Var det her? Nå skal jeg bare poste Instagram, og så skal jeg bare slappe av egentlig til vi skal spise. Jeg gleder meg litt til å spise, for jeg sykt sulten. Det klokka 11, og vi spiste på en meksikansk restaurant, og det var veldig godt. Men nå tenker jeg egentlig bare å redigere litt på den her før jeg legger meg. Så drar jeg hjem i morgen veldig tidlig, så jeg i Norge rundt klokka 3 på dagen. Så det blir deilig, da har jeg på en måte litt å gjøre. Jeg tror det her det for denne vloggen. Jeg håper dere likte det, og jeg veldig glad at dere følte med. Det var veldig rart å dra alene, men veldig
veldig gøy. Jeg har på en måte utfordret meg veldig nå, føler jeg. Husk at det ligger link i bio til all info om den nye utvidelsespakka, som heter da Get Famous, eller Bli berømt, eller Bli kjent, eller hva jeg skal si. Så det, den linken ligger nede i infoboksen, og så vil jeg gjerne takke EA og Sims for at jeg fikk være med på det her. Det var helt sykt, og jeg er så takknemlig. Det var så sinnssykt gøy. Og det var utrolig hyggelig å møte Vilma i Melodeni, så det var bare helt sykt. Altså, jeg er så glad jeg dro, og jeg er så glad at jeg er med på det her, så jeg tror det her blir det for denne her vloggen, så tusen takk for at du så på, så snakkes vi i min neste video. Ha det bra!